Litt av en gang. Nei, det var så mye bråk der borte. Det var så mye folk. Men det går bra sånn. Kvalitet, gutta! Bare så mye mat. Det er ikke litt nedover, Dagmar. Ja. Ok. Ja. Bra, Vegard! Ja, Robert! Jagge! Når vi angriper litt, gutta, så må vi være litt i bevegelse i forkant. Ugin, meld dere litt på. Hvis du skal, kan jeg stå der borte da? Ja, men det var så mye folk der borte. Jeg kan... Jeg går lenger borte. Ja, men det blir likevel litt... Vi kan stå bak på grusen her. Nei, men jeg står her. Ja, nå drar vi i vei og himmelen igjen. Ja, men det er så mye, kanskje. Nei. Det er kona. Så kan han stå. Ja. Hvis dere har stått der, her nå. Åh, jeg springer for deg. Ja, det går bra det. Thank you.
han å gjøre da? Enn å plukke. Hei, fri med gutta! Hei! Veldig bra ut, Sundre. Jeg ser ikke innlegget. Der kan jeg svare, det er litt. Løp ned igjen, Bjørn. Nu kan vi i lag! Ut i lag! Kom av! Tett!
mot Sindre! Bra mat! Kommer det! Riktig mat! Bra gutta i midtbane, ledde! Nå skal jeg oppdatere å kjøre på siden, er ikke det? Jeg håper han kan noen gjøre, men jeg aner ikke. Jeg vil ta noe. Jeg har gjort tre mål på en kast. Ja, det var to mål hvis du gjør det. En bil. Bra stått, Øvald, gutta! Fokus i neste duell! Tettere, tightere, kom an! På midten! Litt lavere! Første andre duell! Yes! Andre igjen! Ugin! Bra, gutta! Bra! Se hva rom der er i gang! Det är Max i kroppen.
Vinkel på det, vinkel då, vi la barn gutta! Simon! God jobb! Jeg har en ny lille mål. Da får vi litt sånn... Gjør det vinkel. Kom, gutta, kom, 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 k
Stian, din kompetente. Litt lavere så vi får angripe ballen her. God jobb, Torgeir. Bra, Simon! Tempo, tempo!
Bra, Simon! God jobb! Kanskje! Veldig bra! Og så bredde. Tar og ta ned, Mats! Der vi Stian! Herlig! Du tek han! Bra! Veldig bra! Nydelig jobb, Odd! Det är lite tillfälligt här. Kanske mamma? Ja, det är lite tillfälligt. Ja, det är lite tillfälligt.
rolig og ned. Hvor er Bærum? Solid, Johan. Bra, Lars! Våken! Tett opp igjen, tett opp igjen! Bra! Bra, Rundberg! Hen on! Chip. Come on, come on. Yeah. Keep that up. Come on, Manuel.
Veldig bra! Du har kontroll på henne! Flott! Bra, Øyvjørn! Kom igjen, Øyvjørn! Kom igjen, Øyvjørn! Veldig bra! Kom igjen, Øyvjørn! Kom igjen, kjapp på plassen! Kom igjen, tempo i det! Tempo i det! Kom igjen! Gå litt sent nå, kom igjen, Ylvern! Ja! Yes, ball! Kom igjen, ball! Yes! God jobb! Kom igjen, kom igjen! Hva hender, Ole Janne? Der er de gymrande! Store strømmer mitt, så det er ikke helt gode skulder. Løftet vekk. Men det synes ikke gående vekk her. Fette nå! Brod! Kjempe! Nydelig hård! Simen! Hei, Paul! Heisne! Veldig bra, Vibjørn! Nydelig! Kjempe! Bra, Simen! God tida, god tida! Marginene imot det her. Du har to skoere. Den siste der var skuddet litt innvegg. Men gutta, nå er det tur! Vet du sikkert hørt det? Ja, det var å dri det til for når du er der. Jeg har fått stå for før. Ja, da var det 4-0. Og hat-trick på Stian Bellen. Eva!
possible. Eugene, come on, we are jobbing more. Yes. Yes, let's see you again! Sunny! Limran, vi spilte opp rett hand. Dommer, bytte! Dommer, bytte! Stian! Det er litt defensiv rolle. Henning kan ta den defensiv rolle. Men on!
Då är man ändå måste byta in. Igen fick det väldigt gott ut. Henning, djupare Henning, du er alt for høy. Ligger ni roligt? Kan vi upp där? Kan vi upp lite? Kom an Henning, kom an, kom an, kom an. Bra, kom an Torger, kom an Simon. Här. Här Simon, kom an Anders. Fokus, fokus. Här. Bra Anders, det är vården. Jobba vi in, jobba vi in, jag kommer ner Henning. Kom igjen Mats, den skal vi inn og ta opp! Fortsett, fortsett, Torge! Fortsett! Bra, Chris! Vi må stoppe der, må vi ha mye råre! Andre ball! Kom igjen Mats, tett, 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 tett! Kom igjen, fortsett, fortsett, fortsett! Bra, Mats! God jobb! Kör, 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 kör!
Ingen, litt mer presisjon i det. Det er greit, Ingen! Vi gutta må bli litt tøffere i midtbana. Ugen tidligere ned og inn, så vinner vi den ballen. Kom rundt nå, kom rundt, kom her, kom her nå. Nei, kom her, kom her. Vinner den, vinner den, kom her, Henning, ikke la oss spille opp. Kom her, stå, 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 stå. Yes, Henning, det var til og med. Bra, det var. Blir bra det, Henning, god jobb. Jobber vi oss. Ok, greit. Mats, du må inn og nedla med resten, ikke henge ute! Yes, den er god! Ja, ja, ja! Det er greit, Mats, bra! Det er bra! Vi tar is i nøyen! Bra, Kristoffer, kom til etter! Det er der jeg bruker å være med. Det er jo
far i centrum rätt och skjuter längst. Så där händer lite fönster. Det är så rätt bra. Kom an, Öjden! Kämpning! Jag får jogga lite. 5-6 minuter så är vi. Yes! Kom, kom, kom! Hela vägen, hela vägen! Kom an, Öjden! Kom an! Bestemt. Vai bestemt, Ugen! Fokus då! Hör vi folket? Bakerst! Upp igen gitta! Upp! Bra gutta, enkelt nøys. Simen. Går bra med deg, Simen, Torger? Torger? Går bra? Går bra? Ok, vi tar neste. Jobb igjen, gutta! Jobb igjen! Kom! Där kan vi bryta. Ja, ja. Ja,
glimrande kommet opp. Anders! Mer av det, Stian. Sist Sæden har spyttet på med Asplund, Marius. Og jeg er klar til et plass, så jeg tar drakten. Jeg ligger der borte i den. Sorry, Sæden. Sondre, inn på en sted. Bra, gutter! Det er Bjørn! Neste er Vebjørn på deg, rett? Vebjørn? Dommer, bytte! Øyvind! Ja. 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 Ja
Ja.
Kornere først. Ut igjen samlet. Der Torgeir Kjær alene. Flytt oss ut! Dommer, bytter! Ugen! Indre løpere nå? Ta indre løpere. Rett? Ja. Ta indre løpere. Marius!
Må vi kjappe opp oppstillet av våre gutter. Rett side, Henning, vært litt høyke. Sondre må ta det passivt ansvar. Yes! Kjør litt, kjør litt! Kom igjen! Andre ball! Dommer, bytte. Odne. Bytte. Ja. Hva faen, nå er det gøy? Kjør, Marius! Kjør det! Hva er det? Yes, det er god gol! Nei! Dommer, bytte! Dommer, bytte! Borger! Nøye navn din, velkommen, fyrføre!
i stedet så høyt. Han Kristoffer gikk løpet med riktig, felt ut på meg, og fikk i fallet her, ut på kanten her, og slo inn på da. Nøyen i neste duelle, var det inne, kom han, Nora! Fokus, halt inn! Kjem opp bak her, plukke, prate! Må vi fylle? Rett side, Marius! Man må ikke slå denne her ballen for en Fortsett på 0-5! Det går en kamp på press. Jeg håper at han ligger der, ser du det? Ja, jo, jeg. Get, Ujit, Ujit, I'm going. Ujit, pass it.
Kommer! Bytta! Kristoffer! Her kommer du! Nå er vi klar. Fokus hele kampen ut fra Nølberg, kom an! Takk for kampen. Vi ser noe jeg står her. Det er ikke uenig knapt for det du spiller mot spiller. Det er ikke det. Det er vanskelig å spille mot Omdal. Jeg ligger lavt og ikke går så høyt. Og, men jeg synes vi løser det bra. Godt defensivt organisert er vi også. Så har vi spillere som gjør det litt ekstra offensivt. Så jeg er godt fornøyd. Ja, det var veldig, veldig bra kamp. Ja, det var veldig bra. Men dere har kjempegodt disse da. Ja, vi har offensive spillere. Så det er veldig bra at ja. Dere har gode spillere. Ja. For dere leder jo tabellen nå. Ja, det gjør vi. Det er kjekt. Så er det noen kamper igjen, så må vinne oss også. Ja. Det må ikke vi glemme. Men det, dere rykker opp i femte divisjon da? Det er håpet vårt da. Ja. Det er det. Det betyr mye for denne bygda dere har. Det er klart det vi ønsker å være i femte, ikke være i sjette da. Det gjør vi. Men det ønsker noe Omdal også, tror jeg da. Ja. Så det... Ok, men det var bra kamp. Ja, det var det. God kamp og en fin kamp egentlig. Ikke noe stygt og fair spillende kamp fra begge lag. Ja. Yes. Ok, tusen takk. Yes. Vær så god. That was the coach of Vanylven, and it was a very exciting match, and he is very pleased for winning the match, and he have a very nice experience playing against Omdal.